tidspunkt her nå så har altså da dere i det norske folk bikket en 50 millioner emojis der ute, så vi har hatt litt grann trøbbel med det nettsystemet der på NRK.no, men håper at alt skal være på stell etter hvert. Og så skal vi altså da foreta en nydelig, nydelig avstemning, og forhåpentligvis da, eller garantert, kåre en nydelig vinner av Melodi Grand Prix 2020. Fansen rasende, og mange gikk underveis I showet. Hva tenker du om det? Det skulle være det store jubileumsåret. Ja, altså det helt sikkert noen som skuffet og lærte seg I dag. Ok, så jeg vet at jeg har lovet dere å ikke lage flere MGP-videoer, rett og slett for at dere sikkert drittlei ut av dem. Men, som vi alle vet, så var finalen I går, altså den ordentlige MGP-finalen, gikk av stabelen I går, og det gikk overhovedet ikke bra. Og hvis vi ser over overskriftene I dagens aviser, så ser vi det at hverken artisterne eller vi som har sett på MGP noe særlig fornøyd. Og I utgangspunktet så var jeg veldig gira når jeg så denne MGP-finalen, for at nå hadde de på en måte fylt opp Trondheim Spektrum. Det var over 8000 publikummere. Scenen så dritbra ut, og det så ut som at dette kunne bli tidenes show. I tillegg så har vi hatt delfinaler nå de siste ukene, sånn at vi nå har fått plukket ut det beste av Vest nok det beste vi har å tilby av artister her I Norge. Sånn som jeg skjønte utifra oddsen og bettingselskapet, så var favorittene I år, det var Ulrikke, Rein Alexander og Ray Lee, fordi at folk liker tydeligvis plagiatlåta. Og alle disse gjorde en god jobb på scenen, og det var god stemning og hipp hurra. Men problemet at NRK har I år satt inn et nytt system, sånn at du kan ikke lenger stemme per SMS, men du må gå inn på nettsiden til NRK og registrere det der med navn og adresse, og så kan du stemme på deltakerne, da vel å merke gratis. NRK har med andre ord fjerne alle muligheter for at du kan stemme SMS. For jeg går ut ifra at NRK vil prøve å fornye seg, og de vil gi et gratis tilbud til seerne. Men jeg mistenker og tror at dette en del av NRK sin måte å få mer informasjon ut av oss seerne på. For som sagt, vi må alle registrere oss, og da får de tilgang til den informasjonen. Og som vi alle vet I dag, så alle de store selskapene kåt etter informasjon ifra oss brukerne av hva en slags produkt de lager. Og med dette nye systemet, så det da altså sånn at du får ikke lov til å stemme på bidragene mens disse blir gjort på scenen. Vi må altså vente til alle bidragene har blitt fremført på scenen, og så får vi lov til å stemme når på en måte NRK viser oss alle sangene på nytt igjen. Og når da dette skjer, så ender det da opp med at hele systemet til NRK krasjer, og du får ikke stemme på noen av deltakerne. Og dette var et problem som NRK hadde under den første delfinalen, som på en måte de hadde lovet oss da at ok, vi har fikset det, vi har kontroll på det, vi flinke folk I NRK med et kjempestort budsjett, vet nok. Og så, på finalen, så krasjer alt. Alt blir svart, nettsiden nede, ingen får stemt på favorittbidragene sine, og du kan til og med høre publikum bua til programlederen på scenen. Vi håndterer hele Norge akkurat nå. Ja, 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 vi også skuffet, det lov å bue. Det lov å bue. Ja. Veldig glad jeg ikke programleder I MGP denne kvelden her, for det virker mildt sagt stressende. Og vi som ser på MGP merker da etter hvert at ok, nå dreier de ut tida, de prøver å på en måte få fikse dette, så de intervjuer kulturministeren vår, for det han tydeligvis relevant. Men de får ikke systemet opp å gå igjen, og det de ender opp med å gjøre å kjøre en såkalt plan B. Og denne plan B-en her må altså være den verste plan B-en som noensinne har blitt laget. Så vi har sikret oss med en B-løsning, samtidig som det jobbes på spreng, så har vi for lenge siden bestemt at det skulle sitte en sånn folkevalgt jury med vanlige folk, det familier, det alt mulig folk sitter spredt rundt om I landet og representerer hele Norge akkurat nå. Ja, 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 vi også skuffet, det lov å bue. Det lov å bue. Ja. Og før vi vet ordet av det, så blir de fire gullfinalistene bare trukket sånn, helt uten videre. Ok, da begynner vi. Den første som videre Det jeg tippet var cirka 1 million TV-serier fikk altså da ikke lov til å stemme på hvem av disse fire deltakerne som skulle gå videre. Og den store kontroversen her altså da at Rein Alexander, som hadde One Last Time, eller noe som jeg ikke var så egentlig veldig begeistret for, men han leverte veldig bra på mesceneshowet. Han gikk ikke videre. Kristin! Ulrikke! Lisa! Fjerde og siste som videre Ray Lee! Og dette til tross for at det var han som fikk blant de høyeste terningkassene, det var han, hvis du leser I kommentarfeltene, så ser du at mange var begeistret for hans nummer. Og på bettinglista så lå han lenge på andre og tredje plass, det har variert litt. I stedet for så sendte de videre Lisa etter en etternavn med låta I Am Gay, som altså den billigste, verste låta. Jo mer jeg har hørt på den sangen, så innser jeg at den bare helt forferdelig, rett og slett, fordi at hun som heterodame kan ikke stå og ha en sang om at I Am Gay og Dancing on the Rainbow. Det så billig at
at jeg har lyst til å spy. Og i dag så kom det da altså frem, takket være media, VG, Dagblad og alle disse aviserne, takket være de så kom vi da frem til at denne juryen hadde altså ikke sett sceneshowet. De hadde ikke sett live performancene til disse deltakerne. De hadde basert sine valg på studioversjonene av sangene, altså da plateversjonen eller ja. Altså, jeg skjønner ikke hva NRK har tenkt med her. Og selv når Carlsen, han som er sjefen for MGPR i Norge, prosjektlederen, eller hva man kaller det, han blir konfrontert med at Lisa lå jo nederst på bettinglista. Og da svarer han dette. Lisa var den som hadde dårligst odds, så hun gikk videre. Jeg tror ikke vi skal se på odds eller noen av de tingene som en fasit. Men med en gang vi begynner å snakke om Ulrikke Brandstorp, som da endte opp med å vinne hele MGPs, så sier han dette. Det vi ser er jo at vi sitter igjen nå med en vinner som har vært storfavoritt hele veien. Så det at vi har en verdig vinner, det er jeg helt sikker på. Ja, bettinga betyr ikke så mye. Men altså, bettinga spådde at Ulrikke vant, og hun vant. Se, vi hadde rett. I tillegg så kom stemmesystemet til NRK opp igjen bare 5 minutter etter at de hadde valgt ut de 4 gullfinalistene. Så igjen, hadde gjort så mye hvis dere bare hadde utsatt showet litt til, bare fylt tida med ett eller annet, ventet de 5 minuttene, og så kunne folk faktisk hadde få lov til å stemme. Det hadde vært kleint der og da, ja, men nå er det kleint for alltid, for folk er ikke sikre på om den faktiske vinneren vant. Jeg er 100% sikker på at hvis folk hadde fått lov til å bestemme, så hadde Rein Alexander vært en av disse gullfinalistene. Jeg tror faktisk, og jeg burde egentlig være glad for det, for at jeg heier på Ulrikke, og jeg synes det var fortjent at hun vant, men jeg tror faktisk at han kunne slått Ulrikke også, sånn som det verket utifra hvordan publikum er respondert til hans nummer. Samtidig er det også en katastrofe for alle disse deltakerne som på en måte, de har øvet, de har stått på, de har laget koreografi, de har stått sammen lysene. Dette er ting som koster penger, og dette er som regel noe mange av artisterne bruker egne penger på hvis ikke de har en eller annen sponsor som kan hjelpe dem. Og så blir de bare skøt bort. Nei, showet ditt betyr ikke noe. Altså, juryen våres, de har hørt på plateversjonen av sangene deres. Enkelte synes kanskje det er overdrevent, men jo, det her er en skandale, og det er så jævlig synd at NRK av alle ikke klarer å ha et system opp og gå i 2020. Spesielt når de har hatt problemer med dette systemet før, så fatter og forstår jeg ikke hvordan de klart å fuck det opp på denne finalekvelden, når de vet at det er mange flere som ser på, og de vet at det kommer til å bli et enormt trøkk på nettsida deres. Jeg synes at det nye systemet til NRK er bra. Jeg synes det er bra at man kan få lov til å stemme gratis, og at man har 3 stemmer hver, og that's it. Kjempebra system, jeg liker det. Men skal du først rulle ut et nytt system, så burde du sørge for at det funker 110%. For sammen med Ulrikke Brandstorp sin del, hun kan aldri nyte denne seieren 100%, fordi at folk blir alltid å anklage henne for at det kunne vært noen andre så vant hvis faktisk publikum hadde fått lov til å bestemme. Det blir vi aldri å få vite noe om, fordi at NRK bestemte seg for at nei, vi skal ikke ha noe avstemning om det. Dette er avgjørelsen. Vi stoler på juryen av de 30 stykkene. En skandale! En annen ting som overrasket meg veldig var hvor jævlig populær Kristin Husøy var med låta Pray For Me. Holy shit, når de telte opp stemmene i den siste guldduellen mellom disse to, så satt jeg på kanten av stolen. Kan ha noe med at jeg hadde bettet masse penger på at Ulrikke skulle vinne, så jeg hadde tapt penger hvis ikke hun vant, men også fordi at hun var det beste numret. Så ja, vi fikk stemt frem den rette vinneren, sånn som jeg ser det, men jeg skjønner også at det er problematisk hvordan dette kom til, og samtidig så synes jeg synd på Rein Alexander, som på en måte bare, han fikk spolert alt på grunn av at NRK fucket opp systemene sine. Og det er synd, for igjen, showet var så profesjonelt, alt så bra ut, dette var den beste finalen vi har sikkert hatt på flere 10 år, men ingen bør huske det, fordi NRK fucket opp måten du stemte på, så heldig grader at jeg kan ikke skjønne at det skjedde i utgangspunktet. Har de ansatt IT-avdelingen fra Orkdal kommune til å lage dette samme systemet her? En ting skal i hvert fall være sikkert, og det er at jeg tippet at noen blir for sparken på mandag oppe på Marienlyst. Jeg tippet stemningen ikke var særlig god behind the scenes når dette skjedde. Jeg vet det er veldig mange som anklager NRK for at dette er en mulig konspirasjonsteori. NRK rigget det for at vi skulle sende Ulrikke videre. Jeg tror ikke NRK har det behovet for å rigge dette. Jeg tror rett og slett at ting fucka seg opp, og that's it, men ja. Og så får vi krysse fingrene for at til neste år, når det blir ny runde med MGP, så får vi satse på at NRK har fiksa dette, for hvis ikke, så er det ingen profesjonelle artister som vil jobbe med NRK igjen. Så du på denne finalen, jeg vil gjerne høre hva dere synes om dette stemmesystemet. Synes dere at alt virker korrupt? Tror dere at NRK har rigget det for at vi skulle sende videre Ulrikke, til tross for at hun lå på toppen av bettinglista? Eller tenkte du at dette bare er en bagatell, og at ja, sånn kan skje, og det, ja. Så, jeg skal komme med mitt siste terningkast for i år. Hva synes jeg om MGP-finalen oppe i Trondheim? Terningkast! Skandale!
Nu lover jeg dere at det her min siste MGP-video. Tror jeg. Jeg håper det. Men når det skjedde sånne her ting, så ville jeg bare snakke om det og ytter min frustrasjon over at NRK noen forbannet amatører. Jeg vil uansett takk til alle dere som har sett på disse MGP-videoene og som har funnet underholdning i det, for dette her by far de minst populære videoene jeg laget, men jeg laget de for det om, fordi at ja, jeg synes MGP gøy, jeg synes det interessant, og derfor så lager jeg innhold om det. Så, og det hyggelig for de av dere som faktisk også liker det. Abonner på kanalen hvis du vil gjøre det. Det gratis. Det koster deg ingenting. Og så kan du også bli medlem av kanalen, og så får du kule emojis på siden av ditt, og du får se videoene mine på forhånd før alle dere dødelige andre får se videoene mine. Og så havner dere i denne rulleteksten som går på siden av meg her. Uansett, det var alt for meg. Takk for meg. Adjø, NRK. Skjerp dere. Fuck off. Adjø.